Da tenkte jeg at vi kunne ta litt sånn postkassespørsmål før. Ja, siden dere skal ha postkasseshow. Ja. Post! Dere har plutselig blitt sendt tilbake til i 1000 år. Hva ville dere funnet opp for å få mest rikdom eller makt? Jo, det første jeg tenkte på er sakkosekk. Funnet på den sakkosekken og tatt patent på den for 1000 år siden. Da kunne jeg vært en rik mann i dag. Eller familien min og min etterkommere. Jeg hadde vært fristende å ta internett, fordi jeg føler det er det mest penger. Men jeg tror nok jeg hadde gått for solbrillen. Jeg hadde funnet opp norsk, svensk og dansk tipping, og blitt mange millionær på det. Hvor gammel bør en være før man begynner å masturbere? Og er det forskjell på jenter og gutter? Men en gang man begynner å kjenne at man må gjøre noe der nede, så skal man begynne å gjøre det. Man skal ikke vente. Gjør det med en gang man kjenner at det kribler. Det gjorde i hvert fall jeg. Jeg synes det har vært gøy å prøve å spare, eller jeg skulle ønske jeg klarte å vente. Altså jeg for eksempel ventet i 5 år, og se på en måte hvor mye jeg kunne lagre opp, både i følelser og i væske. Det har vært en veldig morsom opplevelse, så hvis du har muligheten til det, så ville jeg gjort det. Jeg tenker at så fort undertøyskatalogen fra Hennes og Maurits kom i posten, når du kjenner den lille pirringen, posten, ja, så skal du sette i gang. Og så hvis dere hadde vært homofile, hvordan hadde dere valgt å komme ut av skapet? Siden vi har dette radioprogrammet vårt, så hadde jeg nok kommet ut av skapet der, og så laget en liten filmsnutt på Facebook-siden våre. Og så hadde jeg da, mens jeg da tatt meg de nye homofile klærne mine, for det, man skifter jo selvfølgelig også stil også når man kommer ut til skapet. Så det er sånn ville jeg gjort det. Ja, jeg ville gjort det i San Francisco, sammen med, fordi det jeg hørte er homo-hovedstaden, eller homo-homestaden. Og der, så jeg ville gjort det i San Francisco, men utover det så har jeg ikke planlagt noe særlig seremoni rundt det. Jeg hadde skrevet en kronikk i Adresseavisen, som er i Trondheim, som er veldig Norges homo-hovedstad. Homo-hovedstad. Ja, takk for meg. Og hvis dere hadde hatt en pistol med ei kula og var nødt til å drepe en av radioresepsjonens medlemmer, hvem hadde du valgt, og hvorfor? Da hadde jeg tatt livet av meg selv. Fordi jeg ville ikke være morder. Så det var lystige spørsmål, koselige spørsmål. Jeg har tatt livet av Steinar, fordi da har mamma og pappa en sønn igjen, mens foreldrene til Bjarte har bare en sønn, så da skal de få igjen enn så lenge, så da skal de få lov å ha han. Jeg hadde nok tatt livet av meg selv, ja, og to på det. Juhu! Ja, takk for meg. Og hvis dere kunne sagt en ting til en av andre resepsjonisterne, uten at det å få konsekvenser for deg, hva ville du sagt da? Ja, altså, sagt noe som ikke vil få konsekvenser. Ingenting. Jeg sier til de får noen konsekvenser for meg. Jeg er veldig glad i dere gutter. Jeg håper dere lever lenge og er lykkelige, og ikke får noen alvorlige sykdommer i nærmeste, eller fjerner fort fremtid. Ja, nei, jeg har masse jeg skulle sagt til de som ikke får sagt, men det, altså, det blir så hypotetisk, og så er det ikke mulig å... Altså, da må jeg jo si det. Så det går jo dessverre ikke. Dessverre, for da ville hele radioresepsjonen gått i oppløsning. Jeg skriver en kronikk til i Adresseavisen, ikke? Homo-hovedstaden. Takk for meg. Og så har jeg et spørsmål, og dette er fra søsteren min. Og det er et spørsmål til deg, Bjarte. Hun lurer på hva, om du er fornøyd med vinterjakken din nå. Ja, så den, jeg var ganske fornøyd. Den sitter som et skudd, i størrelse ekstra smål. Men jeg er faktisk litt usikker på fargen, men jeg har valgt å gå for den og ikke levere den tilbake til Zalando. Jeg er også veldig fornøyd med den. Ok, og så, hvem av dere klarer å lage den skumleste lyden? Tusen takk for at vi fikk lov til å bli intervjuet av dere. Det var veldig koselig, og håper det går bra med opptaket og alt, og redigeringen av alt. Det er veldig greit. Ja, så tusen takk. Det er noen virkelig jobben begynner. Tusen takk for at jeg fikk snakke med dere. Alle sammen opp! Bra, Tome! En mann med ved, en mann med ved, en mann med skjegg, en mann med skjegg. Det ripper kjøtt, pinne kjøtt, torsk og rypesteg. Lufta full av snø, lufta full av snø. Sus her, ikke jeg sus her. Julegram, marsipan, presaker og rød.